På boligjakten skal jeg hjelpe to søstre med å finne et søskekollektiv for dem og alle unger deres. Hvordan hus er det hvis du flytter dere? Et stort hus. En villa. Og jeg skal finne leilighet til Christian og Tina, som gjerne vil bo på Grünerløkka. Hva sier følelsen? Jeg veldig gira på denne leiligheten. Ja. Oi, huset! Her må omsette gartner. Det tar ingen andre dette huset her. Hvis du fikser det her, så blir invitert på innflytningsfest. Det vi må gjøre nå, vi må bare sette ned foten og gi alle penger vi har. Boligjakten. Sesongpremiere onsdag 21.30 på TV3.